Høyre vil fremover i internt parti diskutere taket i voldsoffererstatningsordningen. Jeg vil tippe at en begrunnelse for å ikke fjerne taket helt kan være økonomiske hensyn. Jeg vil anta at departementet har foretatt noen beregninger av hvor mange det vil gjelde hvis man fjerner taket helt. Så mitt konkrete spørsmål hva vil de økonomiske konsekvensene bli av å fjerne taket helt? Det mulig for statsråden å gi et anslag på det? For jeg vil anta at det en begrunnelse som fullt ut holdbar også, når det gjelder å ta ansvar for statens del. Statsråd Grete Faremo, vær så god. Dette en ordning som grunnleggende god og godt kjent, og hvor også beregningsgrunnlaget for de fleste deler av ordningen like godt kjent. Og i dag det slik at det få om noen tilfeller som har nådd det eksisterende taket på 40G. Vi så likevel med de mange sakene som ikke minst gjaldt unge voldsofre, og også det behovet det å skape trygghet rundt denne krevende situasjonen, gode grunner for å heve taket likevel til 60G, for å sikre at voldsoffrene ikke hadde med seg en utrygghet rundt hvorvidt de ville kunne få en rimelig forsikring, en rimelig erstatning. Det normal levestandard som ligger til grunn for utmåling av de enkelte elementene i ordningen. Takk. André Oktay Dahl til replikk nummer 2. Vær så god. Da tolker jeg det dit til at man ikke vet de økonomiske konsekvensene av hva det vil være å fjerne taket, men det kunne kanskje være en idé å støtte forslag nummer 1 fra Høyre og Fremskrittspartiet om en fullstendig gjennomgang av praksis. For da vil man jo kunne svare på den type spørsmål i Stortinget. Et annet moment for å støtte en helhetlig gjennomgang jo at det har jo overfor komiteen blitt påpekt at man kanskje skaper en del nye urettferdigheter fremover. Så selv om forslag nummer 1 blir høyst sannsynligvis nedstemt i dag, vil statsråden ta initiativ på et angitt tidspunkt og få en uavhengig, helhetlig gjennomgang av praksis av loven når det kanskje har gått enda litt mer tid. For da får man jo se om noen av advarslene vi har fått mot forfordeling, som blir kanskje gjeldende denne loven, at vi kan få en ny sak til behandling i Stortinget hvis det viser seg den type utslag som noen påpeker også overfor komiteen. Statsråd Grete Faremo, vær så god. Jeg vet ikke om det en misforståelse, men dette jo en individrettet ordning. Den som har krav på erstatning får det. Dette ikke med utgangspunkt i hverken budsjett under den enkelte post eller ikke. Dette måles ut fra både tapt inntekt, men eller også annen erstatningsuttellende forhold i den enkelte sak. Det likevel slik at denne baserer seg på en normal levestandard, og derfor ikke må sammenlignes med for eksempel obligatoriske erstatningsordninger som den enkelte har tegnet i forsikringsselskaper, eller arbeidsgiver kan ha gjort det, og heller ikke i de sakene hvor det staten som skadevolder. Her det en gjerningsperson som hadde ansvar for skaden, men staten ser det rimelig å stille opp med erstatning slik voldsoffererstatningsloven legger opp til. Takk.